Broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. God morgen, alle sammen. Og velkommen til et kort og veldig konkret webinar I dag, hvor vi skal ta for oss litt forskjellig. Vi skal prøve å holde oss til 30 minutter, men... Takk for oss, unnskyld hvis det går over den tiden. Det betyr vel forhåpentligvis bare at ting har vært interessant. Agendaen I dag, det en kort introduksjon til Comax. Vi har med oss veldig mange nye mennesker I dag, så det jo kjempehyggelig. Deretter skal vi gå inn I det som egentlig kjernen for webinaret I dag, som rundt endringer I rapporteringskrav fra Citrix. Ikke endring av selve kravene, men mer sånn praktisk. Kjem tilbake til det litt senere. Vi skal si litt om nyheter fra Citrix. Og til slutt skal vi avslutte med litt informasjon om Citrix Summit. Det vi også kommer til å gjøre at vi tar gjerne imot spørsmål underveis I presentasjonen. Og der har dere I selve GoTo-webinar så har dere et felt der det står questions. Fyll gjerne inn spørsmål dere har der, eller bruk chat-feltet, det går også fint. Så da tenker jeg vi bare starter opp her. Vi I Comax, vi jo en value-distributør. Som har vært I Norge I ganske mange år, 26-27 år. Det vi ser her jo porteføljen vår. Vi har ikke hundrevis av produsenter og I porteføljen vår. Vi har et fåtall, og grunnen til det at vi ønsker ikke å være størst, men vi ønsker å være spesialisten innenfor de produktene som produsentene våre har. Med det så innebærer det at det stilles en del krav, mener vi da, til for det første salgskompetanse, lisenskompetanse og slikt, men ikke minst også teknisk kompetanse. Og hvorfor teknisk kompetanse viktig? Jo, fordi vi mener at noe av vår jobb å hjelpe dere å vokse deres butikk. Så mye av min jobb går på det å bygge nye tjenester rundt Citrix sine produkter. Ta det like gjerne med en gang, jeg glemte innledningsvis, mitt navn Frank Hage, ansvarlig for Citrix her I Comax. Med meg så jeg Vegard Mortensen, som ansvarlig for CSP-programmet til Citrix I Norden. Og I tillegg så jeg også vår salgssjef, Christian Rånese. Vi jo en nordisk distributør som I Norge, Sverige og Danmark. Hovedkontoret I Norge, ble opprettet her for 26 år siden. Vi har tung kompetanse på det vi skal snakke om I dag, nemlig Citrix. Og gjør mye I Norden på tvers av landene der. Så, hvorfor vi her I dag? Jo, fordi Citrix gjør litt endringer I forhold til kravene de stiller til dere som da CSP-partnere. Kontraktsmessig så står det jo da at alle CSP-partnere skal bruke Lua I forhold til da lisenshåndtering I et Citrix CSP-miljø. Lua License Usage Insight jo har jo vært på markedet I lang tid nå, og de aller fleste av dere skal bruke det. Jeg tror også alle I Norge bruker det I dag. Så hva det som nytt? Jo, det som nytt at vi nå, I tillegg til å måtte rapportere antallet lisenser som brukt, så vil Citrix nå også vite hva eller hvilke kunder det som bruker Citrix I sine miljøer faktisk. Man skal selvfølgelig ikke ha brukernavn og slike ting, men det kommer Vegard mer tilbake til.
For å forenkle prosessen, så som dere alle vet, så har jo Citrix veldig mange produkter i porteføljen. Så det vi måtte begrense det til i første omgang, det er at man ønsker å vite hvem av deres kunder er som bruker da Citrix Virtual Apps and Desktop. Og det er da for øvrig det nye navnet på det som tidligere het SendUp og Send Desktop. Så for å ta oss videre gjennom det her, så tenkte jeg skulle overlate ordet til Vegard Mortensen. Så kan jeg forstå at du får introdusere deg selv også. Skal vi se om vi får flytte av skjermen her. Se der, ja. Takk, Frank. Som Anne-Frank nevnte, jeg heter Vegard, er ansvaret for CSP-programmet fra Citrix i side i Norden. Det her er den endringen vi skal kjapt gå gjennom, går på license user, eller hvordan man kan bruke License User Insight for å oppfylle litt av de nye kravene. Hovedgrunnen til at vi nå kommer med de her kravene er for å både følge industri og resten av markedet innenfor service provider og hosting butikken, med å faktisk også ha ønske om innsikt inn i hvem sluttbrukerporteføljen faktisk består av. Dette betyr ikke at vi på noen vis, eller Comax på noen vis, skal gå direkte imot deres kunder eller ha noe annet dialog enn rent rapporteringsmessig. Som Frank nevnte, så er det et krav i programguiden å benytte seg av License User Insight. I Norge så er vi heldige nok til at flesteparten av CSP-er har startet bruk av License User Insight. Og i min rapport i forrige uke så var vi 99% usage i Norge. Hovedgrunnen til at vi begynte bruken av License User Insight historisk sett var rett og slett fordi at serviceprovideren våre ikke hadde den nødvendige innsikten i både hvem er brukerne og hvor mye faktisk bruken er. Det er verdt å nevne at CSP-lisenser til Citrix som hostes i deres datasenter skal rapporteres på aktiv bruk per måned. Det betyr at dere trenger ikke å rapportere alle som absolutt har tilgang, eller alle som potensielt er medlem av en eller annen gruppe. Det er de som faktisk har logget på den måneden. For å få innsikt i det har vi License User Insight. Teknisk sett så er dette en skytjeneste som kjøres fra citrix.cloud.com. Og alle som er CSP-partner har per default og standard tilgang til å logge inn på citrix.cloud.com med deres partnerkonto. Og vil da få direkte innsikt inn i License User Insight. Gjennom License User Insight-program innføringen så har vi oppdaget at det er flere og flere som plutselig har fått seg en liten aha-opplevelse. Både brukere som ikke har vært rapportert, brukere de ikke var klar over at har tilgang, eller rett og slett potensielt feil lisensbruk. Det har ført til en del endringer og potensielle sjanser for audit. Citrix har historisk sett ikke heller gjennomført lisens compliance audits. Det er også nytt av året at vi har begynt med, og påfølgende eventuelt mulige penalties. Det ønsker vi å unngå til den største mulige grad, og vi fra både Comax og Citrix ønsker at dette skal bli en så enkel som mulig overgang, uten å potensielt treffe på noen for store fartstumper. For dem av dere som ikke kjenner til License User Insight, så er det rett og slett en tjeneste som aggregerer lisensinformasjon fra lisensserverene deres. Det er slått på by default, og så fort en lisensfil som er tagget som en CSP-lisensfil lastes inn på en lisensserver, så vil den lisensserveren begynne å rapportere inn til citrix.cloud.com. Rent teknisk sett så er alt trafikk utgående. Det er ingen innkommende trafikk. Alt er utgående på 443 og kan fint proxies gjennom eventuelle proxyer eller nettscalere ut hvis det er vanskelig for internettaksess. Dersom det ikke er mulig å ha internettaksess, så
har vi måter å jobbe oss rundt det på, men det enkleste og mest foretrukne er å la lisensserveren i hvert fall ha en proxy-aksess ut på 443 til spesifikke adresser. Hvis vi ser på oppbyggingen av License User Insight, så henter vi vår backoffice-informasjon av allokering, rapportering og Dockers partner-informasjon, i tillegg til informasjon i det, fra det som heter Insight Services, som i praksis er back-end-plattformen til Citrix Cloud, som aggregeres med vis inn i License User Insight. Dette er informasjon som er Dockers eierskap, og dere er ansvarlig for å holde den ved like. Dere vil også få alle potensielle compliance feil vil dukke opp i License User Insight for å kunne rettes forhåpentligvis før noen andre ser det. For å få tilgang til License User Insight så går man inn på citrix.cloud.com. Der vil man som service provider allerede ha aktivert tjenesten License User Insight, og det er bare å trykke på manage på den. For dem av dere som sliter med å få tilgang, ta kontakt med enten Comax eller support i Citrix, eventuelt med direkte, så skal vi klare å få dere ganske kjapt inn i den tjenesten. Hvis vi tar en liten titt på hva som ligger inne i License User Insight, så vil alle få en standard oversikt over alle lisensserverene som dere har tatt ut lisenser til. Der vil dere også få en grønn, gul eller rød status på dem, om de er OK eller om de har noe feil. Her ser vi et eksempel av hvordan en alert potensielt vil se ut. En sånn alert kan være at lisensfiler er på tur å gå ut. Det kan være at dere har concurrent use-lisenser allokert på serveren eller i bruk på serveren. Og det kan også være eventuelt at serveren ikke eksisterer i våre backoffice-system. Lisensserverne rapporterer som sagt per default opp, men kan her også tagges som direkte free license service. Jeg kommer litt tilbake til det med free usage, men typisk så vil et demomiljø eller et labmiljø som det ikke er produksjons på, vil dere kunne tagge her som å si at det er free usage på. En free user har dere muligheten til å definere helt ned på både server- og brukernivå. En free user, eller en zero cost user, er en bruker som er deres interne bruker, ikke ment som rene admin-brukeren, men hvis dere har en testbruker, pilotbrukere, eller dem som driver og administrerer Citrix-miljøet deres, det er free users, og skal dermed ikke egentlig rapporteres. Tankegangen bak det her ligger i at i CSP-programmet så skal du betale for det du forbruker. I tillegg inni License User Insight så har vi mulighet for end customer tagging. Og det er det her som kan benyttes for å lage den dataen som vi nå etterspør for denne oppdaterte sluttkunderapporteringen. Når man kommer inn i brukerlista og trykker på Manage Link to Customer, så vil man få opp en veldig enkel liste, der man kan både lage nye kunder eller linke dem til en eksisterende. I dette bildet så har dere også Show Filters, der man kan filtrere på domene, der man kan filtrere på prefikser i brukernavn, man kan filtrere på lisensserver, og tagge da brukerne relevant til den kunden inn imot aktuell kunde. Det kundenavnet aggregeres ikke noen andre plasser enn i License User Insight og i Citrix Cloud. Det blir lagt opp en såkalt pending creation dersom dere oppretter dem herifra. Alle kundene vil også ligge inne i customer dashboardet fra Citrix Cloud, men de vil ikke være opprettet med noen form for detaljer utover det kundenavnet som dere har lagt på her. Den brukerlista vil jo da komme opp som en veldig klar og enkel aggregering som jeg skal vise komme litt tilbake til.
den, når man har tagget og laget den bruker, eller tagget alle brukerne sine i License User Insight, så er det veldig enkelt å eksportere hele brukerlista. Den eksporterer man gjennom den knappen jeg har forsøkt å markere her med gult. Men velger måned, år og trykker eksport. Det vil generere en Excel-fil som skal se noe sånn ut. Det er ikke denne dataen vi er ute etter. Vi er ute etter å vite hvem kundene eventuelt bak det her er. Hvis jeg utvider denne litt, så ser dere at jeg i dette eksempelet har tagget litt forskjellige kunder. Og for dem av dere som ikke er nødvendigvis er kjent med Excel, så i denne lista så trykker jeg Ctrl-T og velger at My Tables has headers. Da lager han en komplett tabell ut av det. Og Excel er såpass smart at han med en recommended PVO og OK lager den kundelista for dere. Med count av brukernavn. Det er denne lista vi er ute etter. Den dataen her kan dere i praksis kopiere inn som et eget sheet i deres usage-rapport til Comax, eller som et eget vedlegg. Selve brukerlista er ikke nødvendig å legge med. Det er kun den dataen her som er nødvendig. Veldig enkelt og relativt kjapt gjort. Jeg vet at det er mange som potensielt også har den dataen her i egne systemer, i andre systemer, eller benytter andre både monitorerings- og loggingsverktøy for å hente ut denne informasjonen. Det som er viktig for oss er å vite kundenavn og antall kunder i den. Dersom dere server kunder fra flere forskjellige land, kan det også være relevant. Men hvis dere har denne dataen allerede i dag, så er det helt greit å sende med den dataen. Vi aggregerer internt hos oss det her til ett felles system, og ikke en og en. Så det her er ikke noe dere trenger å tenke noe annet på, enn å levere kundenavn og antall brukere for kun Virtual Apps and Desktop. Vi har et spørsmål relatert til her, eller vi har flere spørsmål, men vi tar det som er relevant her nå. Er det mulig å legge inn regler for å knytte brukere til kunder? Lite eller ønskelig å markere dette manuelt for tusenvis av brukere? Hvis jeg hopper tilbake til den her. Automatisk tagging har vi enda ikke kommet med. Det har også litt med at automatisk tagging er... det er i praksis lisenskost det her kan knyttes til. Men taggingen er... Det er en one-time job, for å si det sånn. Og gjennom bulk actions og show filters, så kan man veldig kjapt få gjort denne jobben initiert. For ganske mange brukere. Den kjappeste biten jeg har vært borte i var en times jobb for 3500 brukere, så lenge de hadde kundelista si og domenelista foran seg. Når det her er gjort, så vil det her være en månedlig sak å gå inn og velge show filters, og da si gi vis meg untagged users. Da vil du få en oversikt over nye brukere som har vært logget på den måneden, og som ikke er tagget. Det vil da også være burde være en relativt kort liste. Dersom man har en ny kundeimplementering, så vil jo det også være en enkel filtreringsjobb å finne alle dem. Så noe automatikk finnes det beklageligvis ikke. Det jobbes nok med det, og jeg vet at Citrix jobber med et verktøy for oss som er distributør, som gjør at også vi på sikt vil kunne avhjelpe dere med mye av det som er relatert til rapporteringen her. Men når det blir klart, så vil vi komme med ytterligere informasjon om det. Vi har et annet spørsmål også, og det gjelder det med free users. Vil det si at man kan ha flere free user-lisenser når det er flere som administrerer miljøet? Altså, så fremst brukeren som dukker opp i denne lista er en admin-bruker eller en testbruker, så kan den tagges som free, så fremst det er at jobben som er gjort er relatert til Citrix-administrasjon. Det er ikke ment til å være en gratis jumpstation-løsning for hele supportapparatet, for det er normalt sett betalte lisenser, partnerlisenser eller kjøpte lisenser. Man kan rapportere dem også helt normalt, men man er da sin egen kunde. Jeg lurer på om det besvarte spørsmålet.
Ja, da kjenner jeg gjerne et sånt oppfølgingsspørsmål, og det er adminbrukeren også den brukeren, vanlige brukeren som benyttes for å få e-post og den type ting. Kan man da tagge den som free user? Eller må det være en dedikert bruker? Hvis adminbrukeren er den samme som blir benytta i produksjon, så vil jeg si om er den brukeren rett og slett en Citrix-bruker internt for dere også? Hvis den brukeren som benyttes for å få e-post og lese intranett og hele den biten der, også faktisk er adminbruker imot kunder sine systemer, og kun benyttes som administrasjon av Citrix-løsningen, så er de en free user i dette tilfellet. Statistisk sett så er det rundt 5-6% av brukerne som er free users, og jeg vet at compliance-teamet vil stille spørsmål dersom det er over free, over det, det eller rundt eller over det antallet free users. Når man har lagd denne kundelista, så vil den dukke opp aggregert under usage-tabben i License Usage Insight. Nå viser dette bildet lisensservere, men på samme måte vil den da vise kunder under det. Dette er for å vise den visuelt. For dem av dere som ønsker det, så er det faktisk greit med et screenshot ut av dette også. Kunne vært akseptert som den dataen. Men det er enklere for både dere og oss å eksportere det rent praktisk. Et annet spørsmål. Hvorfor skal vi rapportere kundeinfo når denne infoen allerede ligger inne i Lui? Kan ikke Citrix bare hente ut dette selv? Og det har jeg spurt min produktavdeling om opptil flere ganger. Og rent praktisk så handler det om lovgivning i USA. Vi har ikke tilgang til å hente ut deres eiendomsdata i License Usage Insight uten direkte konsent for det. Og vi driver og jobber med distributør-dashboard for å gjøre det her til en enklere prosess. Men foreløpig så må det inn i lag med usage-rapporten til distributør. Et tenkt tilfelle her ville være da at vi som distributør hente ut denne informasjonen for dere, hvorpå da det kanskje eneste dere da trenger å gjøre er å bare bekrefte at informasjonen er korrekt før den blir sendt til Citrix. Det jeg har også sett som en mulig sak for dem av dere som benytter seg av lisenspartnere eller har lisens, la oss kalle det asset, eller license asset management gjennom en tredjepart, så er det fullt greit å gi den partneren en bruker inn i deres Citrix Cloud, sånn at de kan gå inn og gjøre den jobben her for dere. Dette kan også da være en potensiell tjeneste fra en distributør, sånn at de gjør hele den jobben her i praksis for dere. Men da igjen er det dere som gir tilgang til en tredjepart, og det er den samme da konsenten eller godkjennelsen som i dag ikke er i lisensreglene, som gjør at vi kan hente den direkte. Vi har i praksis faktisk ikke direkte innsikt inn i det her heller. Yes. Et oppfølgingsspørsmål rundt det med free users. Kan man bruke personlige brukernavn, eller må man ha noe med, heter for eksempel admin? Og der er vel svaret at brukeren kan hete hva som helst. Det er dere som står ansvarlig for hvilke brukere som tagges som free users, og hvis det da er utenfor compliance, så er det jo da deres ansvar. Så brukeren kan hete hva han vil. Et annet spørsmål. Vil eldre concurrent user licenses for Zenup 6.5 være mulig å rapportere i dette verktøyet? Nei, og hvis dere har eldre CCU-lisenser deployet, så i en ny lisens, når den lisensfilen fornyes, så vil dere ikke få CCU-lisenser. CCU er egentlig allerede tagget som non-compliant,
6.5 har fint mulighet til å hente ut user device-lisenser, og skal fint kunne endres til å hente normale CSP-lisenser. Eneste eksepsjonene vi godkjenner på CCU er dersom dere har eldre kundeplattformer på 6.0 eller tidligere, men det er en per eksepsjon og må godkjennes. Så svaret er nei, og det er egentlig ikke compliant. Å bruke CSU-lisenser. Nei. Hvordan er det med å bruke 6.5 fremover nå? 6.5 er jo end of life. Dere vil ikke få support. Dere vil ikke få mulighet. Altså, det kommer jo naturligvis ikke sikkerhetshotfixer, oppdateringer. Men i praksis, så hvis dere har et behov for å benytte 6.5, så skal ikke vi stille oss i veien for det, men det er dere som bærer risikoen for det. Så rådet er... Kom dere over på siste versjon så raskt som mulig, og hold plattformen oppdatert. Et normalt spørsmål jeg får gjennom de her sesjonene er som oftest, hva med dem som benytter seg av Citrix Cloud? Eller Citrix Cloud Virtual Apps and Desktop Service, eller noen ut av de forskjellige versjonene av den tjenesten. Når man benytter en Citrix Cloud-levert tjeneste, da ligger allerede denne informasjonen i Citrix Cloud-tenenten. Og dermed er faktisk ikke den nødvendig å rapportere som sluttkundeinformasjon i denne lista. Den er fortsatt nødt til å bli rapportert som forbruksrapportering til distributør, men i sluttkundelista er ikke den nødvendig. Dette er kun gjeldende for virtual apps and desktop porteføljen. Er noen flere spørsmål før jeg går videre? Ja, jeg tror nok vi kan si med en gang at vi bruker mer enn 30 minutter i dag. Jeg har jo i utgangspunktet også satt av en time, så det. Jeg har et annet spørsmål her. Dette gir oss som forhandler mye merarbeid i form av lisensadministrasjon. Hvordan tenker Citrix at dette medarbeidet kan kompenseres? I form av merarbeid så er det her en engangsjobb i forhold til sluttkunder å få lagd den lista. Den kompenseres ikke noe direkte, og det burde ikke være den store liksom, månedlige jobben utover den normale rapporteringen. Så det har ingen effekt på prising, det har ingen effekt på kompensasjon. Dersom noen har en stor motforestilling mot å gjøre det på grunn av at det ikke kompenseres noe, så tar jeg gjerne den diskusjonen en til en i etterkant. Men det er jo slik da at når man inngikk denne CSP-avtalen med Citrix, så står det i de dokumentene at man skal rapportere brukere, men det har ikke blitt håndhevet da, før nå. Det her er også helt i tråd med det er i tråd med alle andre produsenter innenfor samme segment. Og vi følger nå en litt snillere retning enn for eksempel Microsoft på det her med sluttkunderapportering. Det her er etter min antakelse er en jobb dere allerede gjør, bare potensielt imot andre produsenter. Vi har derimot verktøyene for å levere et ansvarlig antall på det, i motsetning til å bare be om denne informasjonen. Yes. Da, Vegard. Tror jeg vi kan fortsette, men still gjerne flere spørsmål. Vi har satt av litt tid på slutten også for å ta for oss det som måtte dukke opp. Siden vi begynner å nærme oss den tiden vi sa vi skulle bruke, så skal jeg kutte litt ned og gjøre den veldig kjapt. I stedet for å gå innom hver ut av dem, så en kort oppsummering av at CSP-programmet til Citrix går fremover med både tanke på produkt og med tanke på program. Vi har Citrix Cloud for CSP-er som ble lansert tidligere, sent i fjor, inn i produktlista.
Den er nå, vil jeg kalle det, klar til produksjon. Kunder kan opprettes, tjenester kan provisjoneres direkte fra Citrix Cloud. Og det er ganske mange utnyttede muligheter i Citrix Cloud for dere som service providerer. Vi har kommet med SD-WAN, også med hardware, sånn at dere som service provider kan stå både ansvarlig og ha eierskap til maskinvare som blir plassert ut imot, i forhold til SD-WAN-deploymenta. For dermed dere som ikke kjenner SD-WAN, så ta en prat med han, Frank, så kan han gå veldig godt gjennom det. Vi har fortsatt å kjøre noe som heter Cloud Journey Campaign. Det er en enkel og grei markedsføringskampanje som vi støtter, som ikke koster noe for dere, for å pushe ut og lage egne markedsføringskampanjer på sosiale medier. I forrige måned kom Netscaler ABC som VCPU-lisens. Det vil da si at vi har muligheten til å lisensiere Netscaler ABC på virtuell CPU på instansen i stedet for båndbredde. Citrix Ready-programmet er gått inn i CSP, sånn at hvis deres løsning kan bli Citrix Ready-sertifisert på lik linje med maskinvare fra iGel, Dellwise, hyperkonvergerte plattformer som er Citrix Ready-sertifisert, kan vi nå Citrix Ready-sertifisere deres løsning. Dette er en tung sertifisering, og det er ganske omfattende gjennomgang av deres løsning, men Citrix Ready-stempelet har også en markedsverdi, der vi også bidrar på markedsføring og salg av løsningen. Fra et programmessig standpunkt så har vi utvidet vårt compliance-team. Flere av dere har sikkert allerede vært i kontakt med Chris eller Casey, som faktisk sitter og leder dette teamet. De jobber for å rett og slett klare å holde best mulig compliance på CSP across både Europa og globalt. Og sist men ikke minst så må jeg jo nevne Citrix Product Name Unification. For dem av dere som har jobbet med Citrix noen år, så vet dere at navn det har en tendens til å endre seg. Og initielt sett når denne endringen kom, så var ikke jeg veldig fornøyd med den. Det var ikke helt logisk. Men det her, med tida, så har det blitt en veldig enkel måte for oss å benytte oss av vår brand. Det kort fortalt så blir Zenapp blir til Citrix Virtual App. Zen Desktop blir til Citrix Desktops. Zen App og Zen Desktop, eller Zen Desktop Platinum i noen utgaver, blir til Citrix Virtual Apps and Desktop. Så som dere ser, så i stedet for at vi har et intetsigende produktnavn, så har vi nå et forklarende funksjonsnavn. Dette går igjen for de fleste tjenestene. Og ikke nok med det, så har det ikke bare endret navn. Vi har også, for dere som er litt våken, sett at de også endrer versjonsnavn, hvor vi for eksempel på Zenapp tidligere hadde Advanced, Enterprise og Platinum, så har vi nå blitt endret til Standard, Advanced og Premium, hvor da Standard er gamle Advanced, Advanced er Enterprise og Premium er Platinum. Så det gjelder å holde tunga rett i munnen fremover. Og på da CSP-plattformen så har vi jo da Base License av Zenapp, som da er tilsvarer da nye standard, gammel Advanced, og Premium lisens. Så der er jo det navnet kjent. Den her navneendringen er gjort ifra vårt perspektiv for å ha muligheten til å benytte Citrix-brandet noe mer enn det har vært gjort tidligere, og så en klar funksjonsbeskrivelse over hva det skal levere. For å si det sånn, av morsomme ting her, så jeg vil jo påstå at Zen-server, som nå er blitt Citrix Hypervisor, de har fått et litt sånn kjedelig produktnavn, men for Citrix Hypervisor, det er litt sånn, hvis du skal kjøpe en Toyota, så kjøper du en Toyota Car.
Men det er en ganske solid baktanke bak det her. Og forhåpentligvis så vil det bli noe enklere å adoptere på vei framover. Forhåpentligvis så tråkker ikke du for mange Toyota-eiere på tærne nå, men jeg vil bare nevne én ting da. Vi snakker jo mye om kostnadsbesparelse, og nettopp det med Citrix Hypervisor tror jeg kan være ganske kostnadsbesparende for veldig mange av dere som driver med hosting. Husk på at i premium-lisensen så inkluderes Citrix Hypervisor. Det vil si at kjører dere eksempelvis da VM-er i buen på Citrix-miljøet deres, så kunne dere da ha droppet de VM-lisensene og heller da brukt Citrix Hypervisor. For de av de som jobber med virtualisering hos dere, så er det sømløst å veksle mellom disse to miljøene. Det er veldig enkelt, veldig likt. Så det er bare et lite tips. Da har ikke jeg noe mer å dele med dere. Vi er beklageligvis litt over tida, men Frank skal få lov til å avslutte. Ja, så skal jeg bare ta tilbake skjermen her. Sånn. Der. Da håper jeg dere ser skjermen min her. Avslutningsvis så vil jeg bare nevne det at Citrix har sin partnerkonferanse i januar. Det har blitt en veldig, veldig god konferanse. De har lyttet til oss som har deltatt nå i flere år, og har gjort Citrix Summit vesentlig mer innholdsrik, for å si det sånn, og relevant. For dere som jobber med CSP, så er det da et dedikert CSP-track for de som deltar, hvor da Citrix snakker om hosting og hostingmiljø og alt mulig sånt. I tillegg så er det jo da instruktørledet labba for de av konsulentene dere som deltar. Det er et sertifiseringssenter som gjør at man kan ta tekniske sertifiseringer mens man er til stede på Citrix Summit. For de av dere som jobber med salg, så er det da et salgsspor, og det er da et eget, også et teknisk spor. Nytt av året er jo at vi også har et marketingspor for dere som jobber, eller har ansatte som jobber mye med marketing. Vi har fått faktisk da en fjerde, skråstrek femte dag med innhold i form av ServTech, som er et teknisk eget event, eget fra Citrix, som i utgangspunktet har vært reservert for Citrix-ansatte, men nå åpnet også for partnerne for å delta for å lære enda mer om Citrix sine løsninger. Comax vil arrangere gruppetur. Turen er fra i utgangspunktet satt opp fra torsdag 3. til torsdag 10. Med direkte fly begge veiene med Dreamliner til Norwegian. Man får en mest mulig behagelig reise. Vi har lagt inn en del sosiale aktiviteter, i tillegg til alt det faglige selvfølgelig, som gjør at man skal få en så innholdsrik og matnyttig reise som overhodet mulig, når man først setter av så mye tid. Så gå på våre websider, comax.no, så finner dere mer informasjon om gruppereisen. Og med det skal jeg bare ta en rask titt her nå på spørsmål, om det har dukket opp noen nye spørsmål før vi avslutter her. Mens du også ser på det, så kan jeg fra et CSP-perspektiv på Summit, så har vi, som han Frank nevnte, et eget dedikert track for CSP-er. Det er slett ikke et krav at dere nødvendigvis trenger å gå på dem. Men i våre CSP-dedikerte sesjoner så skal vi både fra et kommersielt standpunkt se på hvordan administrerte og managed services kan se ut i fremover, hvordan Citrix Workspace kan bli en fantastisk service provider tjeneste. Vi har flere CSP success stories fra service providere
Worldwide, som kommer å fortelle om hvordan de har gjort deres butikk. Fra et teknisk perspektiv så skal den nye Cloud, Citrix Cloud referansearkitekturen for CSP bli annonsert og gjennomgått, samtidig som flere av teknikere i, hos partnere skal vise hvordan de har laget sine CSP-løsninger. Er det noen siste spørsmål da? Nei, det var det ikke. Så kort oppsummert, så Citrix Summit tror jeg vil være veldig nyttig å delta på for mange av dere. Og med det så vil jeg takke hjertelig for tida deres, og at dere valgte å bli med oss her på mandagsmorgen. Hvis dere har kollegaer som har behov for å få samme informasjon som dere har fått nå, så er dette webinaret tatt opp. Så vi vil sende ut link til webinaret i etterkant, sånn at også andre kan se på det, eller kan se på det på nytt. Så da vil jeg bare ønske en hjertelig god uke, og på gjensyn.